Nå tiden endelig inne for å få den kroppen du alltid har ønsket deg. Men hvordan? Jo, på en smart måte med Wonder Core Smart. Wonder Core Smart fitnessgjennombruddet som revolusjonerer din måte å trene på. Den designet for å trene hele kjernemuskulaturen med stor presisjon ved å fokusere på dine øvre, midtre og nedre magemuskler samt de skrå magemusklene. Fakta at Wonder Core Smart så effektiv at du vil bli forbauset. Og Wonder Core Smart så mye mer. Den kombinerer hele 6 ulike øvelser pluss kondisjonstrening. Alt for at du skal få den ultimate kaloriforbrennende treningen kroppen din lengter etter. Hemmeligheten ligger i den patenterte designen. På hver side sitter det innebygde fjærer og presisjonsregulering. Via dem kan du selv regulere treningen din ved å justere motstanden fra 12 til hele 22 kilo per side, avhengig av hvor stor motstand du ønsker. Wonder Core Smarts smarte treningsløsning at du får motstand i begge retninger ved hver repetisjon. Det innebærer at du fordobler treningseffektiviteten din. Musklene dine jobber under hele bevegelsen, og du får en perfekt kjernetrening på bare noen minutter hver dag. Da Wonder Core Smart ble testet i en universitetslab, viste resultatene at det 100% mer effektivt å bruke Wonder Core Smart enn å gjøre øvelsene rett på gulvet. Uansett om du stor eller liten, ung eller gammel, så det enkelt å velge nøyaktig ditt treningsnivå med Wonder Core Smart. Bare skru ned for mindre motstand og mer kondisjonskrevende repetisjoner, og få den slanke sport i kroppen. Og om du ute etter sterke og veldefinerte muskler, skru du enkelt opp motstanden for å få akkurat det resultatet du ute etter. Nå kan du enkelt og effektivt få nøyaktig den kroppen du alltid har ønsket deg. For deg som nybegynner kan Wonder Core Smart fungere som ekstra motivasjon. Det som å ha en personlig treners hjelpende hånd på plass ved hver repetisjon. Og om du leter etter avansert trening, kan du arbeide med statisk trening og få maksimalt ut av hver treningsøkt. Wonder Core Smart så enkel å bruke at hele familien kan bruke den. Dessuten den så kompakt og enkel å slå sammen. Du kan ta den med hvor som helst, og kan alltid få nøyaktig den treningen du ønsker. Hvor du vil, når du vil. Mer fleksibelt enn det blir det ikke. Det som å ha hele 6 ulike treningsapparater hjemme, pluss en tredemølle eller trinnsykkel. Alt i ett eneste smart og kompakt designet treningsredskap. Med Wonder Core Smart får du nøyaktig den rette treningen for å få kroppen du alltid har drømt om.